Nå får vi en liten film om Amnesty International, en presentasjon av organisasjonen. Jeg er Audun Madsen fra Amnesty International i Norge. Bak meg her i en liten gate i London er en av verdens kanskje mest bemerkelsesverdige bygninger. Utenpå ser bygningen ikke særlig spesiell ut, men innenfor disse veggene finnes selve nervesenteret til en verdensomspennende organisasjon. En organisasjon som de fleste sannsynligvis bare kjenner som et navn fra aviser eller TV. Amnesty International. La oss ta en nærmere titt på denne organisasjonen og se hvorfor dens arbeid er så viktig for de det dreier seg om. Og hvorfor den derfor fortjener vår fulle støtte under årets TV-innsamling 28. oktober. La oss følge posten på innsiden og se hva som egentlig foregår. Alle disse brevene kommer fra hele verden. Her har vi noen brev som kommer fra Spania, fra Vietnam, fra Latinamerika og fra Afrika. Ta dette brevet for eksempel. Her vil dere sikkert kunne se at brevet kommer fra Kenya. Ofte har disse brevene livsviktige meldinger om hastesaker, ofte også med bilder. Ta denne mannen, for eksempel. Denne mannen sitter i fengsel selv om han aldri har begått noe lovbrudd som tyveri eller drap. Han er fengslet utelukkende fordi han har arbeidet for rettferdighet i hjemlandet sitt, og fordi han har kritisert regjeringen. Han er det vi kaller en samvittighetsfange. Her er en annen samvittighetsfange. Denne damen ble arrestert sammen med sin sønn, utelukkende fordi hun støttet den polske frie fagbevegelse Solidaritet. Do you get letters like these every day, Mike? Yes, from all over the world, hundreds of letters. But why do they write to you? Because this is where people turn for help. When their governments put them in prison for expressing their views, the outside world has to help them. We also get people phoning in or writing in, asking us to help stop torture and executions. Sometimes we're literally asked to save people's lives. Så dette er det altså som gjør dette stedet så bemerkelsesverdig. Vi er faktisk på innsiden av en verdensomspennende livbergingsorganisasjon. La oss følge disse brevene og se hva som videre skjer med dem. Alle brevene kommer hit til etterforskningsavdelingen. Her blir brevene nøye, studert, sjekket og dobbeltsjekket. Amnesty har simpelthen ikke råd til å ta feil med hensyn til fakta. Tracy, what's in all these files? Well, some of these files have the background on human rights violations. We keep track of the laws, the courts, the special decrees that affect political prisoners. This file, for example, has the latest decree laws that have been passed in Guatemala. And other files have information on individual prisoner cases, like this one here. This one, for example, this is a labor lawyer who disappeared in March 1983, also in Guatemala. She was last seen being taken away in a military jeep by armed men, and we're still appealing to the Guatemalan authorities to account for what has happened to her. And what's in all these other boxes? Oh, these are press clippings, and those are records of priests that have been killed in Central America in recent years. Priests that have been killed, all those? Yeah. May I have a look at some of these? Sure. Thank you. We keep careful track of all the information that's published in the press about people who've been abducted or arrested, torture reports, death sentences, people who've been summarily executed or killed by government agents, and people like these here who've been disappeared. And each one has an individual card on which the information is recorded. I dette rommet vet jeg at det er en person som har vært samvittighetsfange selv. Tell me, how did you first come to know about Amnesty International? Well, in fact, it was Amnesty who learned about me first when they adopted me as a prisoner of conscience, and I started receiving letters of support while I was in prison. And I and my colleagues in prison, they were delighted to find that people
were concerned about them in another part of the world. And we needed this kind of boost in morale in face of the severe hardships of imprisonment. But why were you arrested? I was a trade union leader, and all trade union activities and all political activities were banned under martial law. So I was arrested, tried by a military court, and sentenced to 1 year's imprisonment and 15 lashes. Lashes too? But yes, there are hundreds of people who have been flogged purely because of their peaceful political activities. In my case, fortunately, the sentence was not carried out because of the intervention of the High Court and support which I received from organizations outside. But I had to undergo the rigorous imprisonment for 1 year. Tell me, what is life like in prison? Well, for me, the worst thing was that I was suddenly cut off from society, from the things I had been involved in, from my friends, family, and I was taken to a maximum security prison in a semi-desert, far away from my hometown. And now you're working for Amnesty International? Yes, Amnesty worked for me when I needed help. And now when I work for Amnesty, I have this feeling that I'm trying to help those who are still, unfortunately, in prison. And a day's work for those prisoners is very satisfying, because I can visualize that these letters and letters of support and other activities, when they are communicated to the prisoners and their friends and families, how they would be encouraged, and how their captors would be disturbed to find out that these prisoners have supporters all over the world. Shahids tilfelle bare ett blant flere tusen tilfeller som tatt opp av Amnesty International og arbeidet for i løpet av de siste årene. Så snart vi får en pålitelig informasjon til dette sekretariatet, blir denne sendt til en såkalt Amnesty-gruppe. Slike Amnesty-grupper har vi i dag et helt nettverk av over hele verden. Og gruppen starter så å skrive brev og sende telegrammer til de ansvarlige regjeringene. På denne måten så viser gruppen regjeringene at de ikke kan slippe unna med vilkårlig fengsling av egne borgere og grov tortur. Her er vi i et annet kontor i etterforskningsavdelingen. Jeg prøver å finne frem en sak som vi vet en norsk gruppe arbeidet med i flere år. Tan Hokin het fangen. He is free now, isn't he? Yes, this is his file. He was released in August 1982. He had been held for 15 years. For 15 years? On what charge? In fact, Tan Hokin was never charged or tried. He was held in preventive detention. He was one of a number of trade unionists arrested in July 1967. By the government for criticizing its policies. And what did the Norwegian group do about it? From the beginning, they were very active, writing to the government, inquiring about his case, and appealing for his early release. It really took a long time to secure his release. Yes, in fact, but once a case is taken up for adoption as a prisoner of conscience by AI, the group never ceases its efforts on the prisoner's behalf. Så dette er altså en del av Amnestys arbeid, å skaffe pålitelig informasjon om menneskerettighetsbrudd og så sette i gang tiltak for å hjelpe ofrene. Ofte kan det ta flere år med etterforskning før en har nok informasjon til å vite hvor fangen sitter fengslet og til å tre til handling. I andre tilfeller kreves det at Amnesty aksjonerer øyeblikkelig. Og hvordan slike hastesaker skjer er det vi skal se nå. Ja, her har vi tydeligvis kommet til rette sted. Dette er en del av medlems- og kampanjeavdelingen i det internasjonale sekretariatet. Og herifra drives et helt spesielt aksjonsnettverk som Amnesty har utviklet for å kunne reagere på forsvinninger, politiske drap og tortur. Dette er en såkalt urgent action. Vi har nylig fått inn beskjed om at en fagforeningsleder i Honduras har forsvunnet, og vi er bekymret for hva som kan skje med han. Kanskje kan han bli torturert eller drept om ingen reagerer raskt. How quickly will this urgent action go out? We'll send it out immediately. Torture most often occurs in the first 24 or 48 hours after a person is arrested or abducted. So this really is an emergency. How will you send it out? If you wait till it's ready, I'll take you to the telex room.
Dette er Telex-rommet, og herfra sendes meldingen ut til frivillige Amnesty-medlemmer over hele verden. Medlemmer som setter i gang og sender ekspressbrev og sender telegrammer til de ansvarlige myndighetene. Vi i Amnesty sendte 276 slike hastesaker fra dette kontoret i fjor, på vegne av hele 700 fanger i hele 66 land. It's a constant campaign, isn't it? Yes, it has to be. We're running a kind of 24-hour emergency operation to try and prevent torture and executions. What about publicity? You should go along the corridor to talk to the press office about that. Okay, la oss finne presskontoret. Her er vi kommet til pressekontoret, og dette er altså stedet der de internasjonale pressebyråene kommer for å få de ferskeste nyhetene fra Amnesty International. Det ser ut til å være forferdelig travelt her i dag. What's going on here today, Richard? Well, we're just in the middle of sending out this new report that we've published here, which is called Torture in the 80s. I see. In Amnesty, we know that torture persists in a lot of countries, but many people simply don't believe it. What would you say to them? You mean they want proof? Yes, because I think many don't believe it. Well, for example, we were just watching on the TV here when you came in the testimony of a scientist who was tortured in Argentina, and he was never charged with any crime. And this is exactly what he said happened to him when he was in prison. In the prison itself, we were beaten with wooden sticks, the butts from the rifles, with some other things that made a very horrible noise. We couldn't see what it was because we were always standing against the wall. And we had to run through a floor covered by stones. Now these are chiseled stones because it's a type of stones they get out of the explosions in the mines that are surround this place. So by the time you got to the cells, in my case I had broken bones in both my feet, and most of the other prisoners were more or less in the same condition. There were another 9 physicists from the Argentinian Atomic Energy Commission that were kidnapped and then went to jail more or less at the same time. We were the lucky ones in the sense that there are about 15 more that had disappeared and nothing is known about them. Så dette er den slags nedslående informasjon som en er nødt til å hanskes med her i pressavdelingen. Og alltid så må en sjekke informasjonen og sjekke den om igjen for å være sikker på at det er virkelig fakta en har foran seg. Men det finnes også en annen side, en mye bedre side. Se for eksempel på disse nydelige håndarbeidene som er laget av indianerkoner i Latinamerika. Konene er faktisk enker nå. Deres ektemenn ble drept av regjeringsstyrker i Guatemala, og konene måtte flykte fra sine hjem sammen med sine barn og etterlate seg alle sine eiendeler. Nå har konene satt opp et lite verksted hvor de produserer disse, og Amnesty har kunnet gi konene vevstoler og garn slik at de etter hvert nå kan begynne å bli selvbærende med hensyn til å skaffe seg alt de trenger. Amnesty mottar også en rekke brev fra fanger som forteller om den takknemlighet organisasjonen nyter blant fangene. Have you found one of these letters? Yes, here's one. Dette er et brev som er skrevet 11. november 1983. Jeg kan prøve å oversette det for dere. Kjære venner, i årevis ble jeg holdt i en liten celle. Den eneste menneskelige kontakt jeg fikk var med mine torturister. I 2,5 år så jeg ikke et eneste menneske, ikke et eneste grønt tre. Mitt eneste selskap var kakerlakker og mus. Det eneste dagslyset kom inn i min celle fra en liten åpning øverst på veggen. I hele 8 måneder var mine hender og føtter bundet. På julaften et år gikk celledøren opp, og en fangevokter kastet et krøllet papir inn til meg. Jeg plukket opp lappen så fort jeg kunne. Der sto det bare: Konstantino, mist ikke motet. Vi vet du er i live.
Det var underskrevet av Monica, og lappen hadde Amnesty-symbolet på. Disse ordene reddet mitt liv, og min hindret at jeg ble gal. 8 måneder senere ble jeg løslatt. Det som særmerker Amnesty er at organisasjonen er upartisk. Amnesty motarbeider menneskerettighetsbrudd like intenst, enten de foregår øst eller vest, eller i nord eller syd. Her er vi i redigeringsrommet, og mens vi er her i dag, så arbeider han med den nye utgaven av Amnestys internasjonale årsrapport. Det sies at denne rapporten inneholder informasjon om menneskerettighetsbrudd i over 100 land. Her finnes det egne kapitler for land i Afrika, i Amerika, i Asia, i Europa, både øst og vest, og i Midtøsten. Hey Richard, isn't all this information very depressive? I wouldn't say that. Amnesty International is being called a conspiracy of hope. And that's what we really are. You see, look here, for example. This is a book we've issued. It's a translation of a manuscript that comes out of the Soviet Union. They type it on typewriters, and they pass it from one typewriter to the other. And then it comes here. And we're working on it here. It tells the latest news about political arrests and trials. It gives the latest news about prisoners of conscience. And the people who send this material out of their country want the outside world to know. They really believe that international public opinion and Amnesty International can help them. Her er vårt siste stoppested på rundturen i denne bygningen. Dette er trykkeriet hvor appeller og de seneste informasjoner mangfoldiggjøres. Herifra sendes du ut til norsk avdeling, til Mexico, til Spania og Japan og dusinvis av andre land. I bygningen her håper en virkelig at vår helt spesielle TV-innsamling til høsten skal gi resultater. Ikke fordi en så sårt trenger hjelp her i bygningen, men fordi en så sårt trenger å styrke arbeidet for fangene. Jeg kommer til å dra hjem til Norge med én klar beskjed. Amnesty trenger all den støtte og hjelp organisasjonen kan få i kampen for menneskerettighetene. What's this? It's another urgent action. Nok en urgent action. La oss huske dette 28. oktober. At mens vi går rundt i gatene med bøsser, vil det alltid være en eller annen, et eller annet sted i verden som trenger Amnestys støtte og hjelp. Dette må vi holde gående. Dance little sister.